Torsdag 1. august overtar Gunnar Bovim formelt som rektor på NTNU. Vi spurte om hvilket inntrykk han har av universitetet 8 år etter at han slutta som dekan for det medisinske fakultet. Først takk for velkomsten. Jeg gleder meg jo veldig nå til å begynne og har forberedt meg på det gjennom å besøke spennende fagmiljø i tiden som ligger bak oss. NTNU har forandret seg. NTNU er i utvikling, og det er i all hovedsak en veldig positiv utvikling som jeg er veldig stolt av å få lov å være med på videre. Det fakultetet som du ledet før, det medisinske fakultet, er jo kjent for å være veldig sterk innenfor forskning. De har 2 av de nye sentrene for fremragende forskning, og de gjør det også veldig bra på EU-søknader. Kan andre fagmiljø på NTNU lære noe av DMF? Ja, jeg tror alle fagmiljøer kan lære av hverandre. Vi har gode miljøer innenfor medisinsk fakultet og innenfor mange andre fakultet. Vi lærer mye av de beste, og jeg tror vi skal lære av hverandre i NTNU, men vi skal også dra utenfor NTNU og lære av andre. For min del så tror jeg at vi har mer store satsinger i vente i den forstand at vi bør konsentrere oss om å klare å lage grupper som kan hevde seg internasjonalt innenfor alle fagområdene våre. Og det skal være spennende å være med på. I det ene satsingsområdet, helse, velferd og teknologi, så vil kanskje det bygget som vi ser bak oss her nå spille en viktig rolle. Det er jo det nye kunnskapssenteret på sykehuset. Ja, du vet, det er jo bygget altså 200 000 kvadratmeter helseareal på øya. 50 000 av det er areal for NTNU, for utdanning og forskning. Det er en fantastisk privilegiert situasjon som ingen andre universitet i Nord-Europa kan sammenligne seg med. Det gir oss muligheter, men det gir oss også en forpliktelse i samfunnsoppdraget vårt. I ny blå elbil vil rektor farte mellom NTNUs mange campuser. Ja, nå står vi her i gata på Dragvoll på en veldig rolig dag. Men når studentene kommer tilbake, så er det jo nesten sprengt her. NTNU har en veldig lang ønskeliste over nye bygg, men bør NTNU i fremtiden holde seg på flere campuser, eller bør vi samle oss på én stor campus? Ja, i dag er det jo noen som snakker om at vi har 2 campuser, men realiteten er jo at NTNU er spredt i Trondheim som en ekte universitetsby på mange campuser. Og så er det sånn at det er et campusprosjekt i regi av vår eier, Kunnskapsdepartementet, som skal finne ut hvordan vi skal håndtere arealbehovene våre fremover. Jeg oppfatter at eieren vår er interessert i at NTNU skal få gode løsninger, og derfor så er det vår oppgave å bidra til at de får en god utredning, sånn at vi ikke underslår noen av de fakta eller synspunkter som er i forkant, sånn at beslutningen tas på et godt informert nivå. En god del av dem som jobber og studerer på Dragvoll har også følt seg litt fremmed i NTNUs teknologiske hovedprofil. Det er vel fortsatt en utfordring det å skape lagånd og fellesfølelse mellom fagområdene på NTNU. Hvordan vil du forbedre det? Jeg er jo veldig begeistret for den visjonen og den strategien som NTNU nå har, der man sier oppgaven er kunnskap for en bedre verden. Og det, jeg tenker at det er et begrep som er håndterbart, og jeg er veldig opptatt av at vi ikke skal snakke det ned. Noen tenker at vi er i en utkant og vi er et lite universitet og sånt. Det er helt feil. Vi er mulighetsstedet. Vi har en visjon om at vi skal bidra til kunnskap for en bedre verden. Og da trenger vi alle de fagmiljøene NTNU har, med den profilen de har, med den kompetansen de har, sånn at vi kan samle oss om og sørge for at vi får faktisk en bedre verden. Og kunnskap skal bidra til det. Ja, da har vi forflyttet oss til Tyholt, og her har NTNU, SINTEF og Marintek store planer om å bygge et Ocean Space Center. Tror du at du vil få se det senteret ferdig i løpet av din periode som rektor? Ja, det er jo et veldig spennende og ambisiøst prosjekt som vi håper vi skal få gjennomført. Men jeg tør ikke love at vi får at det står ferdig i løpet av de aller første årene. Men det, hele prosjektet illustrerer jo noe som Trondheim er spesielt kjennetegnet ved, nemlig et nært og godt samarbeid mellom forskningsmiljøet i NTNU og i SINTEF. Vi har mange av det innenfor store deler av vår faglige bredde, og det er vi stolte av, og det kan vi videreutvikle. Da har vi kommet til kalvskinnet, og for dem som jobber her er formidling en veldig viktig oppgave. Men ellers så har NTNU en god del tause forskere. Hva kan vi gjøre for å få dem til å fortelle mer om hva de jobber med? Jeg tror frimodighet er et sentralt ord, og det at forskere med begeistring kan få fortelle de
funnene de har gjort, eller de spørsmålene de har stilt, det er en veldig viktig del av universitetets hovedoppgave. Jeg tror noen er opptatt av å gjøre det bare i sine fagkretser, nasjonalt og internasjonalt, og det er viktig. Det er viktig å få det brynet mot andre fagpersoner, men jeg er nok også opptatt av at allmennrettet formidling av den forskning vi driver er en del av vårt samfunnsoppdrag. Jeg håper vi kan bidra enda mer til det, dels når vi får spørsmål eller noen lurer på konkrete ting, men også at vi kan bidra til at det vi finner ut eller det vi lurer på, det bringer vi ut i samfunnet på en aktiv måte. Ja, nå står vi på plena hvor du 13. august skal ta imot 7000 nye studenter. Hva blir ditt viktigste budskap til dem som skal begynne på NTNU? Først og fremst er det et stort privilegium at 7000 mennesker i sine beste år vil være sammen med oss og studere hos oss. Så det håper jeg at jeg klarer å formidle til dem at vi setter pris på. Men jeg tror kanskje noe av det viktigste budskapet er at de ikke skal miste den idealismen jeg håper de har når de kommer hit. At de skal videreutvikle den, og at vi skal utdanne studenter og kandidater som vil noe. Det tror jeg kanskje er det aller viktigste. Du har antydet at vi kanskje hviler litt for mye på gamle suksesser i undervisningen på NTNU, og at vi ikke har klart å fornye oss nok. Hvordan har du tenkt å angripe den utfordringen? Ja, det er ikke ment som en kritikk av der vi er nå, for vi er på mange måter på veldig gode steder. Men jeg tror det er viktig for oss som universitet å stadig være opptatt av å utvikle oss, og ligge i forkant når det gjelder for eksempel studietilbudsutvikling, nye læringsmåter og alt det som har med det å være attraktiv for de som skal bygge landet videre. Du har også sagt at du ønsker deg en campus hvor lyset ikke slukkes klokka 5 om ettermiddagen. Hvordan skal vi klare å skape det? Altså det er jeg veldig opptatt av, for jeg tror ikke et studentliv i et akademisk miljø er noe som skal skje fra 8 til 5. Jeg tror det er noe som skal skje gjennom døgnet. En sånn campus, den skal ha både plasser for innovativ læring, for kaffebarer, diskusjonstema, kanskje litteraturhus, kanskje områder der vi kan ha samtaler mellom lærere og studenter. Da må ikke lyset av klokken 5, da må det være interessant å komme på campus en kveld du har fri og ikke vet riktig hva du skal gjøre. Da vet du at det er der det skjer. Du er opptatt av å få løftet de største steinene, har du sagt, som ny rektor ved NTNU. Hva er de største steinene som du går løs på nå? Ja, jeg tror det er viktig at ikke vi tenker for smått. NTNU har et nasjonalt og et internasjonalt oppdrag som vi ikke skal snakke ned. Det oppdraget er at vi skal lage kunnskap for en bedre verden, som kanskje barnebarna våre skal være stolte av, og som de som kommer etter oss skal si at jo, vi gjorde noen riktige valg. Akkurat konkret hva det er, utover at det går på å lage forskningsmiljøer som er store nok til å hevde seg på internasjonal arena, lage utdanningstilbud som studentene synes at de for alt i verden ikke kan unnvære å komme til, og som kan være en arena der næringslivet ser at skal vi komme oss videre, så må vi ha hjelp fra NTNU. Det blir noen store steiner som ikke er så konkrete at jeg kan peke ut akkurat nå, men det er jo noe jeg skal begynne som rektor. Så jeg skal være i dialog med fagmiljøene om det her, og det er jeg veldig spent på.